Fyrra Korintbrev, kapitel 15. Fra vers 8 til 33. Om upprørsn hinna deio. Fyrra helt. Jeg setter framfyr tikkon, brøver, evangeliet som kunngjør tikkon. Som tid øysne tåg og vi, som tid øysne standa vi, som tid øysne vera frelster vi, så satt som tid halda fast vi årene, og jeg kunngjør tikkon tåg vi. Annars tro tid til åndsjes. Tog jeg lærte tikkon som mitt fyrsta, te som jeg øysne hei tidju vi, at Kristus døye fyrir synder okkara, etter skriften om, at han var gjerravur, at han røys opp 3 dagen etter skriften om, og at han var sattur av Kefase, og så gjerne av hinnom 12. Så gjerne var han sattur av mer enn 500 brøren i sen. Av tøymon liva flest atler enn, nekrer sånne er. Så gjerne var han sattur av Jakobe, så gjerne av øtlun apostlen, og sørst av øtlun var han sattur av Mervi, hinnom fullborna fostre at kattla. Tog er stand i attastur av apostlen, og er ikkje verdur at kattlast apostel, vet jeg at jeg har lige etter samkom og gods. Men av nøye gods er jeg til som jeg er, og nøye hansare måte mer hever ikkje vært til åndsjes. Nøye, jeg har arbeidt mer enn tar atler. Tau ikkje jeg, men nøye gods som vi mer er. Anna kvørst at ha er jeg, etla ta er og hiner. Såleis pratika vidt, og såleis kom titeltrykv. Veru nu pratika om Kristus, at han er risen opp fra hinnom deio. Hvor så kunne ta nekre tikkara middelen sia, at ongen opprørsn er av deion. Er ongen opprørsn av deion, så er heller ikkje Kristus risen opp. Og er Kristus ikkje risen opp, så er pratika okkara tøm. Så er trygg tikkara tøm vi. Vi kommer til øysne standa som livevittne om god. Vi til at vi har vittna med det gode, at han røste opp Kristus, som han ikkje hever røst opp, så er at dei nu ikkje røyser opp. Røyser dei ikkje opp, så er heller ikkje Kristus risen opp. Og er Kristus ikkje risen opp, så er trygg tikkara til åndsjes, så er tid og synden tikkara enn. Så fortapt oss ta øysne tei som sovna er i Kristus. Er det best i hesson løyve, vi det var sett vøn okkara til Kristus, så er meire grunn at hitja synd i okkon, enn i nøkron øron mennesken. Men nu er Kristus risen opp fra hinnom deio, som frumgrauer torra i sovna er. Vi til at deien kom vi øynon menneska, er øysne opprørsn hinnom deio, komen vi øynon menneska. Tog ønso ødel dodja i Adame, så skulle øysne ødel være gjort livande i Kristus. Tau øyno kvør i døltsøyne. Kristus er frumgrauren, hernast tei som kom og Kristus høyre honom til. Så gjerne kommer enden. Ta han djevor rydje, gode og færnon i hendur. Etter at han gjort enda av hverjon herradøme, velde og måtte. Tog han skal være kongur, inntil han legger alle futjendarsøyner under fødsøyner. Hin sørste futjenden, og til åndsjes vil gjørder, er deien. Han hever jo lagt alt under føtransere. Men ta han sier at alt er underlagt, så er det skyldigt at han er undantigen, som leier alt under han. Ta et av alt er lagt under han, skal soneren sjølver, øysene letja seg under han, og leie alt under han. Fyre at god skal være alt i ødlån. Kvært gjør at teg, som leta seg døypa fyrir hinne deio. Er det så at ønsken deio ryser opp? Hvor leta teg seg ta døypa fyrir teg? Hvor koma ta øysene vid okkon og vanta kvann tøyma? Er dødje kvann det, så satt som i Kristi Jesus herre okkara, kan røsa mer av tikkon, brøver. Vært her som menneske er vån, bardest vi viddeldyr og i Efesos. Kvann vinning har vi så av tøy. Rysa deg ikkje opp. Så lett jeg okkon eta og drekka, to i morgen dodja vid. Viddelst ikkje. Ringur fellesskaper, spytler gauar sier. 4 Korintbrev, kapitel 15, 4 helt. Fyrra Korintbrev, kapitel 15. Fra vers 34 til 38, om opprørsn hinna deio. 17 helt. Vakni av olvara, og synti ikkje, tog somme kjenna åndsje til god.
Tikkon til skom sier det. Nu sier onkur, hvordan rysa henne deg opp? Hverjans leie av likame kommer til vi? Da er det tøyn. Det som du såer, fer jo ikke lov utan til døyr. Og ta du såer du ikke likame og i vera skal. Men nætje kodden. Ver det nu av kvøyte etter onkrun ørens leie. Men god gjør du likam etter som han vil. Og hverjans leie av saie, tess egna likam. Ikke alt kjøtt av samas leie. Nei, etter kjøtt av menneskjon, og et anna av døyron. Atter et anna av fuklon. Oppatter et anna av fiskon. Og himmelsk likam og jørisk likam Men hini himmelsk likamne hava øyna dord. Hini jørisko og en æra. Solen hever øynljoma. Mannen en annan. Stjøtnurnar oppatter en annan. Ja, monor av ljomanon og stjøtnur hava. Så øysne vi opprøst hinna deio. Ta verur soa forgångsligt. Ta ryser opp og forgångsligt. Ta verur soa og i vannæro. Ta ryser opp og i dord. Ta verur soa og i vøygløyga. Ta ryser opp og i styrke. Naturligt likam verur soa. Antalligt likam ryser opp. Så satt som naturligt likam øysne antalligt likam. Så øysne skriva. Hitt fyrsta menneska Adam var livande sal. Hin søttni Adam våren livande gerande ante. Men hitt andalige kommer ikkje fyrst, men hitt naturlige. Så gjerne hitt andalige. Hitt fyrsta menneska var av gjørende gjørest. Hitt anna menneska av himle. Som hin gjøreske var, og hin gjøresko vi. Og som hin himmelske og hin himmelsko vi. Og som vi tava både mynd hins jøreska, skulle vi øysne bæra mynd hins himmelska. Men til sier brøver, at holdt opp lov kunne ikke arva rydgjegods. Og heldur arvar for ganslig løyge og for ganslig løyga. Jeg sier til kun landarmal, vi skulle ikke ødel sauna, men vi skulle ødel ombrøydast. Og til og i øynon nu, og i øynon eknabrakt, vi hins høynasta lover. Loveren skal ljøa, og hinne deio skulle rysa opp, og forgångslig, og vi skulle ombrøydast. Tui heita forgångslige, må leta seg ui og forgångslig løyga, og heita deilige, må leta seg ui og deilig løyga. Ta ui ta heita forgångslige, hever leta seg ui og forgångslig løyga, og heita deilige, hever leta seg ui og deilig løyga, ta gonger åri ut som skriva Deien oppsvølter, og sier, Deie, hver sigurtøyn? Deie, hver brottertøyn? Brotter deians synden, og kraft syndarinnar loven. Men gode være tøkk, som djever okkon siren, vi Herre okkara Jesus Kristi. Være tøy faster, elskav og brøver munner, og vigilier, alt og rydger og verste herrans. Tid vita jo, at arbeidet tikkara ikkje til åndsjes og i herran. 4 Korintbrev, kapittel 15, 17 helt.